Hei sånn YouTube, dette her er Barfar, og vi er tilbake med en ny vlog, eller vlog, eller hva det er nå vi kaller det. Vi har nå nådd 50 subscribers på YouTube, og jeg vil jo takke veldig for det. Tusen takk for det. Vi har også nådd over 2000 visninger, så tusen takk, det setter jeg stor pris på. Så ja, sånn. Så jeg lurer da på, da vil jeg da spørre dere, hva vil dere at jeg skal gjøre nå med vårt 50 subs? Jeg har hatt sett video, det er ikke noe forandring her på det. Jeg kan ta challenge video, sånn hva kalles det, må gjøre opplegg ting video, hvis dere har noe forslag til det, eller jeg kan ha en liten Q&A hvis dere kommer med noen spørsmål til meg. Den blir ikke så veldig stor om det blir Q&A, men hvis dere vil det, så kan jeg gjøre det. Jeg tror ikke det er kjeft. Så hvis dere vil at det er hva jeg skal gjøre, så må dere jo si fra. Og så håper jeg dere setter veldig pris på hva dere da kommer til å gjøre. Og så tar jeg da stemmer ut det som er. Jeg vil også ha en liten giveaway, men det kan ikke være noe stort. Jeg har ikke mye penger for det, så... Men hvis det er noe sånn småtte giveaway dere vil at jeg skal ha, så... Kjør på, så kan jeg gjøre det. Så, ja. Skal vi sjekke hva slags jeg får til å ha 50, liksom. Ja, jeg har 50 subs. Så har jeg nå startet en Minecraft-serie med et par andre folk. Det er en Fossifly, eller den der i Minecraft, men nå City, som jeg kalte den. Vi har jo ikke noe fått noe, så dere må kommentere på den, gå på den videoen der, og kommentere hva vi skal kalle den serien sånn egentlig, for vi har ikke fått noen navn på den nå, så dere må komme med det. Og så håper jeg vi snart ses igjen. Tusen takk for at du så på denne videoen her, og så digger jeg dere alle sammen. Absolutt alle sammen, og så ses vi snart igjen. Ha det bra, gutter!